Bente Sandvik heter jeg. Jeg kommer, eller jobber daglig i Human-Etisk Forbund, og så sitter jeg da i Bioteknologirådet, som meg selv. Jeg vet ikke om vi får opp den modellen. Du trykker bare modellen. På den. Ja, simpelthen. Jeg skal gjøre det. Det kan jo se litt størselig ut. Vi blir liksom stående på stedet hvil. Det i og for seg ikke intensjonen med dette mindretallet. Dette mindretallet ikke veldig mye større enn før. Vi hele to. Men vi syns fortsatt at vi vet for lite om den nye teknologien, CRISPR, til å finne en fornuftig måte å kategorisere saker og ting på. Vi ser for oss at det en veldig nyttig og god debatt å gå inn i nå, men vi ser for oss at det må ligge lenge fram i tid at vi da i det hele tatt i stand til å snakke om en nivådeling. Det dette med å kategorisere ting som gjør det veldig problematisk for oss. Jeg på mange måter utviklingsoptimist, og jeg ser behovet for å mette verden. Jeg ser store utfordringer vi har, og jeg ser at genredigering kan ha mye for seg i forhold til sprøytemiddelbruk, for eksempel, når det gjelder matproduksjon. Men foreløpig har vi altså litt for lite praktisk erfaring med bruk av denne teknologien. Vi vet ikke riktig hvordan ting virker sammen hvis vi setter det ut i stort monn. Og vi redd for at å gå inn for en sånn nivådeling nå, det på mange måter likevel å fravike førevareprinsippet, og snarere innføre en ettersnar tenkning, ved at man etterpå kan i og for seg flytte ting opp og ned, men da kan skade allerede være skjedd. Vi også veldig opptatt av den balansen som vi synes godt ivaretatt i dag, mellom forbrukere, hensyn til forbrukere og ønsker de har, og produsenter. Vi har også lyst til å peke på at man jo nettopp har vedtatt å forenkle selve behandlingen, og vi tror det ligger et stort handlingsrom innen gjeldende lov. Det gjelder bare å ta det i bruk og finne ut hvor grensen er. Så derfor mener vi også at problemet med kategorisering svært stort. Manglende erfaring med teknologien gjør at vi ikke kan si så sikkert at et enkelt inngrep har mindre skadevirkning eller mindre muligheter for utilsiktede konsekvenser enn større inngrep. Det høres logisk ut, også med min lille bakgrunn fra O-faget på skolen, men jeg ikke sikker på at verden fullt så enkel når det kommer til stykket. Vi kan jo også se for oss at mindre endringer settes ut, men vil ha lettere for å blande seg med naturlige frambrakte produkter, for eksempel når vi snakker om korn, ris og så videre. Og konsekvensen av det det vanskelig å kartlegge på forhånd. Så vi ønsker absolutt debatten velkommen, men vi synes også at dette alternativet skulle være med i debatten, altså å utnytte, finne ut om det et større handlingsrom innen gjeldende lov. Det mulighet til å gjøre noe mer i forhold til veiledningsdokumenter? Og som sagt, regjeringen har lagt opp til en forenklet behandling av søknader. Det liksom denne veien man kan gå for å komme i og for seg til mye av det samme resultatet? At man kan få forenklede vurderinger av noen produkter, men vi vil likevel vi har veldig vanskelig for å se at man kan komme fra en sak-til-sak-vurdering i den omgangen. Det egentlig hovedbudskapet fra dette mindretallet, og dere vil finne begrunnelsen vår i selve standpunktet som ligger da i debattopplegget som kjørt ut og invitert til å delta i debatten om. Så litt for lite kunnskap, litt for lite erfaring til å oppheve de kvalitetene vi syns ligger i genteknologiloven, og som jo også blir ekstra komplisert med dette unntaket vi har fra EØS-avtalen. Det ikke bare å tukle med lover heller. Jeg i og for seg for å tukle med naturen, hvis det til menneskehetens beste. Men vi skal være nok så nøye på hvordan vi går videre. Jeg også litt usikker på hvor mye man vinner ved det fra produsentenes side. Man må jo likevel kunne godtgjøre at produktene framskaffet på en ordentlig måte, og den informasjonen bør man jo kunne gi fra seg i en sak-til-sak-vurdering uansett. Takk. For dem.